makes it easier. Easier. Lina, jeg har tatt plass til deg. I ain't finna sweat. Popping bottles, putting supermodels in the cab. Proof. I guess I got my swagger back. Truth. New watch alert. New blows. All the big face rollie, I got two of those. Mamma sendte meg melding og sa at jeg må gå tur med bikkja nå. Kjipt! Men skal vi møtes på Burger King etter Maggie har sluttet med Lina, eller? Ja, god idé. Det tar kun 5 minutter. Blir ferdig. Du kommer an litt. Greit. Lykke til, da. Takk. Ses da, bro. Ses. Ha da. Yeah. Ha da. Hvem fikk du meldinga? Jeg må gå. Ja, hvem fikk du meldinga? Magnus? Ja, hvorfor må du gå? Fordi jeg må gå! Der står hun. Hun jeg skal slå opp med. Spør hun hvorfor jeg ikke vil være sammen med henne lenger, skal jeg si at jeg trenger litt alenetid. At jeg må være litt for meg selv. Men det er ikke sant. Da lyver jeg. Hei. Nei, Lina, gå. Jeg må snakke med deg. Det er jeg som må snakke med deg. Hva skal det bety? Dårlig steg. Dårlig meg. Forklar. Jeg liker deg ikke. Utro? Med Fredrik. Bestekompisen min? Ja, hva skal jeg gjøre da? Jeg er forelsket. Med bestekompisen min? Ja, tror du jeg kan å få bøkene, eller? Du har ikke lyst til å være sammen med deg lenger. Ja, det har du ikke kommet klart nå. Du er umodnet, du er teit. Og du stinker. Du kan dusje mer. Det driter jeg, vi har ikke dritt med saken å gjøre. Jeg orker ikke lenger.